Hvordan legger du egentlig ut en video på YouTube? Det skal vi se nærmere på i denne videoen. Aller først så trenger du å gå til youtube.com, og så trenger du å opprette en konto hvis du ikke har det fra før. Vi går på logg på oppe i høyre hjørne. Da kan du se om du har noen Google-kontoer eller Hotmail-kontoer du kan logge på fra før. Hvis du ikke har det, så velger du bruk en annen konto. Det kan godt hende at det ser litt annerledes ut hos deg enn hos meg. Nå trykker jeg på opprett konto, og så velger jeg om det skal være for meg selv, for barnet mitt eller administrere bedriften min. Nå velger jeg for meg selv. Og da må jeg fylle inn en del informasjon for å få opprettet en konto. Nå har jeg logget inn på min YouTube-kanal, og nå skal jeg laste opp en video. Da går jeg opp i høyre hjørne, trykker på denne plussen her, opprett. Så velger jeg last opp en video. Trykker på den. Nå kunne jeg dratt en fil inn, eller jeg går her og trykker på velg filer. Og så blar jeg meg fram til den videoen som jeg ønsker å legge ut på YouTube, som da er en videofil. Trykker på den og velger åpne. Nå tar det litt tid, for nå skal videoen lastes opp og renderes. I mellomtiden kan vi fylle ut informasjon om det som skal stå om denne videoen. Så jeg skriver inn en titel. Jeg går nedover her, og så sier jeg nei, den er ikke lagret for barn. Det er veldig lurt å gjøre hvis du skal kunne gi kommentarer på, og så videre. Dette er litt motsatt av hva du skulle tenke, så jeg velger alltid å si den ikke er lagret for barn. For hvis du lager den for barn, så er det mye begrensninger på det. Så går jeg videre nå til neste. Her kan man legge på sluttskjermer, undertekster og overleggskort og så videre. Det velger jeg ikke gjøre i denne omgang, og går rett videre til neste. Nå sjekker den opphavsrett, og det tar litt tid, men den trykker jeg også bare neste på. Og nå er det store spørsmålet, hvem ønsker du å publisere dine filmer for? Her har du tre muligheter. Det første er privat. Det er bare du som får tilgang til dette her. Hvis du velger på pluss del privat, så kan du legge til enkeltindivider som må logge inn for å få tilgang til videoen din. Da er de veldig sikre, men det er litt vanskelig å komme og få brukt dette. Så har vi et valg som heter ikke oppført, som jeg vet veldig mange innenfor skoleverket bruker. Da kan du dele en lenke med elevene dine, og de vil kunne se videoen. Men ingen tjenester som Google eller andre vil kunne søke seg fram til videoen din, for den er på en måte hemmelig eller ikke oppført, som tjenesten heter. Vær klar over at det likevel kan være sånn at hvis du publiserer ut for dine elevestudenter, og studentene videreformidler lenken til videoen, så kan andre utenfor den gruppa du har tenkt skal se det, faktisk få se videoen. Så er det den jeg bruker aller mest offentlig. Jeg tenker sharing is caring, så hvorfor ikke være litt mindre selvkritisk og dele med andre? Det håper jeg flere gjør. Jeg har delt nesten 1000 videoer på YouTube, oppfordrer deg til å gjøre det samme. Nå trykker jeg på publiser, og videoen vil være offentlig om litt. Nå publiserer jeg. Det som skjer er at videoen lastes opp, og som du ser nå så behandles den. Og jeg spiller inn i veldig høy kvalitet på mine videoer, og det første er en såkalt SD-versjon som vil være tilgjengelig. Den er tilgjengelig med en gang, og så vil det gå noen timer, og så blir det høyere og høyere kvaliteter tilgjengelig. Først etter et halvt døgn er kanskje 4K-versjonen av videoen tilgjengelig for de som måtte se. Når studenten trykker på video, så får de tildelt video i forhold til kvalitet i forhold til den båndbredden de har. Har de raskt internett, så får de beste versjonene. Har de dårlig internett, så får de en versjon som de klarer å se på, men som kanskje ikke er av den beste kvaliteten. Dette var en kjapp innføring i hvordan du får lagt ut en video på YouTube. Når han får behandlet seg ferdig, så kan du trykke på selve videoen. Du kan kopiere her, eller så kan du gå ut på selve videoen. Når du er på selve videoen, så kan du også gå her på del, og så kan du kopiere delingslenken. Eller du kan gå på denne knappen som heter bygg inn, og så kan du ta med deg en såkalt iframe, som du for eksempel kan lime inn i Canvas eller andre webpubliseringsverktøy.